Slik fyller du på toner ved hjelp av et toner-påfyllingssett for HP Neverstop Laser 1000, MFP 1200 og HP Laser NS 1020, MFP 1005 skriveserien. Når skriveren slått på, toner-nivåindikatoren viser pluss 1 eller 2 og påfyllingslampen lyser, vet du at det på tide å fylle på toner med toner-påfyllingssettet. Hva betyr alle tallene på skjermen? Hvis toner-nivåindikatoren viser pluss 1, legger du til ett toner-påfyllingssett. Hvis den viser pluss 2, legger du til ett eller to sett. Hvis du ser pluss 2 og et advarselsymbol, betyr det at skriveren tom for toner. Og du må legge til minst ett toner-påfyllingssett for å kunne fortsette å skrive ut. For å åpne pakken med toner-påfyllingssett river du ved hakket og tar ut settet. Nå det på tide å riste. Hold settet med hetten vendt nedover, og rist deretter i 10 sekunder for å løsne toneren. Etter at du ferdig med å riste, fjerner du klipsen og hetten. Hvis skriveren har en skanner, løfter du skannerlokket først før du roterer dekselet på påfyllingsporten. Plasser settet i påfyllingsporten, og roter det deretter med klokken i 180 grader til det stopper. Her kommer den morsomme delen. Hold basen på settet med én hånd og skyv ned stempelet til det klikker. Toner-nivåindikatoren oppdaterer statusen etter hvert som skriveren fylles med toner. Du kan ikke la settet bli stående. Det må roteres mot klokken i 180 grader slik at det løsner, før du fjerner det fra porten. Lukk dekselet på påfyllingsporten ved å rotere det tilbake på plass. Legg ned skannerlokket om du har dette, og fortsett å skrive ut. Klikk på spillelistefanen i YouTube for å finne HP-videoer på andre språk. Og søk etter andre offisielle HP-kundestøttevideoer på kanalen vår.